befinner vi oss i Kristiansand hos BS Graveservice. Og da står jeg her med maskinfører Ole. Han kjører da Kraft 972M XE. Du fikk nettopp maskinen, men hva synes du om maskinen så langt? Jeg synes den er helt topp så langt. Det er veldig behagelig å kjøre og ja, god komfort i hytte. Ja, ikke noe å klage på enda i hvert fall. Nei. Og du hadde kjørt en 972 tidligere, eller? Ja, ja. En gammel 2006-modell, og da jeg kjører 14 000 timer, så ja, det var litt forskjell fra den gamle til den nye, så de har utviklet seg. Ja, er det noe spesielt du kan trekke fram som du synes var bra med den nye, med XE-maskinen? Ja, det er vel i grunnen alt med hydrostatdrift, og du ikke har ratt i det hele tatt, og er jo vendegir når du skal frem og tilbake, at det går veldig smooth, og ikke noe, ja, noe hacking, eller, ja, det går av seg selv. Og så er mye mer innstillinger på denne, på hvordan du kan stille kjøring og hele pakken. Hva slags applikasjon skal maskinen gå i her, og hva skal dere bruke maskinen til? Det er til å bære under pukk og lage svære hauger og lage for det meste gjennom litt lessing av lastebiler. Ja, det er vel det kommer til å bli brukt mest. Ja. Har du fått prøvd vektsystemet enda? Ja, jeg kan prøve å finne ut av litt av det hele tiden, men jeg synes det fungerer greit, jeg har ikke forstand av det, så. Har det noe å si på din arbeidsdag som ja. Fører? Ja, vi er nødt til å veke alle massene til hver tid, hvor mye vi produserer i løpet av en dag, sånn at sjefen kan se om vi går i pluss eller ikke, for å si det sånn. Mm. For vi er jo nødt til å produsere litt for at det skal kunne gå rundt. Så det er veldig viktig at vi har kontroll på vekt. Alle fraksjonene og hva som blir produsert. Så det er ikke så jeg har kontroll på alle tallene. Ja, så da får du en mye mer effektiv hverdag da, når du får det? Ja, du får mye mer effektivt og får mye mer kontroll på hvordan drift du gjenger da. Ja.